Hei og velkommen til Bergen Travpark og V75 fra stallsiden. Som vanlig så har vi vært i stallene, tatt en del telefoner og skaffet den siste informasjonen til deg som skal levere din V75-kupong i dag. Først litt om forholdene, Espen. Hva sier vi først og fremst om banen i dag? Jeg tror vi kan få det bedre. Vi har kommet snart til slutten av oktober, og hvis vi ser hvordan banen på Bergen ser ut i dag, så kan i hvert fall ikke aktørene klage på forholdene. Det ser fantastisk fint ut. Vi har Jakob Melands æresløp, vi har Bergens treårsfestival, Kniksen, Hamre kommer med 17 hester. Det er jo en imponerende tall i seg selv. Dette kommer til å bli en pangdag, så det er bare å skru på kanalen og få med seg denne sporten utover dagen. Dette er bare å lede seg til. Absolutt, selv om det begynner å bli litt kaldt, så må vi si at forholdene er bra. Vi starter i V75-1, hvor vi kan begynne med tre teknodit, som også blir mye spilt denne gangen. Det annonseres at hesten i dag skal prøves uten ørehette for første gang i karrieren. Hesten har noe uviss form, men han prøver det han kan, Tjomsland, å holde hester som Jokerelden og også Tintveiten ute fra start. Lars-Anva Kolle, han sier det om Jokerelden, at han kommer til å prøve nok en gang å overfly teknologien fra start. Det er hans sjanse til å vinne løpet, tror han. Utover det så kan vi også si at Timian Scott har gjort et veldig bra hurtigarbeid på Jarlsberg med nytt utstyr, av med alle fire skoene, beleggene og også sjekken. Travet rundt 23 på det, og det også hesten kan klare i dag, sier stallen til Romtveit. Uten ørehette på teknologien, hva kan det si? Det kan si mye. Sist gikk han med en fast ørehette, da løste den ikke noe særlig bra fra start. I dag skal de dra av ørehetta. Det er mulig å bli mer skjerpet da, og det må han også være. Han kan bli reddet av en vifteforme. Vi har Tintveiten, vi har Stjernejerven som løser bra. Det kan gjøre at Jokerelden kan bli svart opp slik at han ikke kommer forbi teknoen, og da kan løpet være avgjort, for jeg tror ikke Jokerelden kan ta ned teknoen din fra utsiden. Nordheimfaksen, Horgentone, raske hester fra start, men de er ikke av de best villige til slutt, så jeg tror de har lyst til ryggen til teknoen din. Så det er mye som blir avgjort inn i den første svingen her, og jeg skjønner de som spekulerer, men vi kan jo ikke spille uten Jokerelden sånn som den så ut sist, for den er i form. Teknodin har hatt en lang sesong, det kan det sette litt i beina nå, og derfor så må vi ha på de to hestene. Jeg klarer ikke å spille uten Jokerelden som var såpass imponerende sist. Til V75-2 så begynner vi med en Rappo som denne gangen skal lettes litt i balansen. Hesten har trent veldig fint den senere tiden, og Adrian Solberg Akselsen som har kjørt de to siste løpene sier at første spor skal kunne gå bra, og at Solberg har en god sjanse for å få tet med en Rappo. Seks Sjeikens Gull har sett veldig fin ut i trening den senere tiden. Har denne gangen spor 6 omvendt volte skal være fordel, og de kjører også for tet med Sjeikens Gull. Og så sier Vidar Hop det at 15 HG Mar har fått det verst tenkelige sporet. Forutsetningen er ikke bra for HG Mar og må ha mye flyt på veien for å vinne dette løpet. Noe mer informasjon å legge til, Espen? Ja, du har vel sagt det meste nå, Hans Christian. Jeg har jo gått ut og spilt Rapp på banker i en tipssending tidligere i uken, og jeg har veldig god tro på Rapp. Jeg trodde ikke jeg kunne spille hesten banker etter det tredje siste løpet hvor hesten brøyt feilfritt, men når jeg så hesten på Jarlsberg nest sist, hvor han la inn en 26-runde til slutt med full spenst i mål, så har han varslet så form, og Lars O. Romtveit, det er en trollmann som har gjort mye bra med litt vanskelige kalvbosshester, og Rappo er en ny en, så jeg tror Rappo kommer til å ha en veldig god vinnersjanse. Men klart, det er mye som blir avgjort i starten. Mulig Sjeiken skulle ta en lengde på ham fra start, og da blir det mer sjansartet. Med 75-3 så skal nummer 3 Mustovjevski denne gangen trave uten framsko. Mustovjevski kan være en av de hestene som er først fremme hos trolig T-test nummer 2 Georgia May, som trolig skal ha ryggløp over 2100 meter. Bullernsdalen sier det at 3 Obi bare blir bedre og bedre. Det merker de også hjemme i trening. Hesten skal ha blitt raskere fra start og skal ha være med, bedre med fra start nå kontra hva hesten har vært tidligere. Singlesock er veldig bra på kapasitet, sier Frode Hamre, og Singlesock Mustovjevski. Han setter vel kanskje disse to hestene først i dette løpet, og så sier Geir Vea Gundersen det at om det skulle bli veldig tempo i løpet, 8 Novel Blue Line skulle få en fin posisjon, så er det en hest som er i rivende utvikling, og Gundersen, han var strålende fornøyd med 8 Novel Blue Line i sin siste innsats. V75-3, Espen, hvordan tror du det kommer til å bli kjørt? Helt enig med resonemanget ditt, han sier, så jeg tror Georgia May er en tidlig T-test. Jeg tror den skal ha rygg over 2100 meter, og da er det ikke mulig at Mustovjevski er den første til å overta. Så kom jo Obi da, så har vi Singlesock. Rapportene er solide på Singlesock, og hvis man husker det første løpet den hesten gjorde i Hamrødebyen på Bjerke, hvor han slo hestene Georgia May med Mustovjevski med 20-30 meter, er han tilbake der nå, så tror jeg de ser bakskoene til Singlesock, for dette her er en flyvemaskin av de sjeldne, og jeg tror den har en solid vinnersjanse. Det skal bli spennende å se Timo Deo. Det var store rapporter om den hesten før Norgesdebyen, hvor hesten skuffet på Jarlsberg Ulf Thoresen, kom tilbake på Jegersro, fikk et fint løp, men var langt under båten. Nå rapporteres hesten og trener veldig fint. Følg med på varming og få med siste info fram mot start, for det kan være en luring å ha på bongen. Videre til V75-4, hvor du kan få lov til å begynne, Espen, hvor jeg vet at du har vært i kontakt med mye spilte Sju Nyland og Rune Vig. Jeg gjorde et veldig godt løp i kriteriesammenheng, nest sist i kvalifiseringen der.
klarte ikke å hamle helt opp mot det beste i finalen, men Rune Vik har kjørt et hurtigarbeid med hesten i forrige uke. 33-34 full vei, fungerte strålende aksjonsmessig, springspor er perfekt, han kommer til å satse fremover direkte, og han tror han har en god sjanse å sitte tidlig i tet. Og Rune Vik, det er ikke ofte vi hører den mannen er stor optimist på forhånd, men det var han i dag med Nyland, og det er verdt å ta i betraktning, for når han er optimist, da går det som regel bra, og det tror jeg det kan gjøre i dag med Nyland. Utover det så kan vi legge til at Romtveit sender jo to hester til start i dette løpet. De har størst tro på tre Odd Herakles som trener fint, og de tror det kan bli vanskelig for Hauanprinsen, som også er i utvikling, men det kan bli vanskelig for Hauanprinsen å hente 20 meter på Odd Herakles, som skal ha en del å gå på også tidsmessig, og skal være rask ut på volte. Utover det så sier at Hauanprinsen, han er vanskelig, men det er stor kapasitet i hesten, og hvis det skulle bli voldsomt tempo i front, så kan også Hauanprinsen dukke opp i V75. Ved 75-5 så kan du nok en gang få lov til å starte og fortelle litt hva for noen informasjon du har fått tak i, hva du har tro på. Litt skeptiske rapporter rundt om i 3. Deloria, reisemester og sånn, har ikke vært helt 100. Det er jo en helt som blir mye betrodd i løpet. Sprint er nok en klar fordel for Deloria. Jeg har snakket med Vidar Hop som kjørte Deloria nest sist. Han mener at Deloria har fordel av sprint, men når reisen har vært litt problematisk, så er det verdt å ta med før de setter opp V75-kuponger. Vidar Hop, som kusker 6 river seg touchman, han er veldig optimistisk med denne hesten. Det er en sterk hest som går til mål. Han kommer til å kjøre offensivt, men han må nok gjøre mye grove jobb selv river seg touchman. Det tror jeg han takler. Jeg tror River Side Touchman har en veldig god vinnersjanse i V75-5. Sist tapte den kun for en hest som Monfalcone var ute på rommet i går, og vi så hvor god Monfalcone var. Ble nummer 2 i et ganske hardt løp der sist, så River Side Touchman, det kan være en banke for de friske. Mirabel Choice, hest nummer 2, er en hest med stor kapasitet som de kommer til å endre litt i balansen på i dag. De river av skoene, setter på noen tunge busser fremme, og det skal forhåpentligvis gjøre sitt til at Mirabel Choice kommer til å trave feilfritt rundt den første svingen, og da skal det også være en god sjanse for kapasitetsmessig sterke nummer 2 Mirabel Choice i V75-5. Fremme ved V75-6 og dagens dobbel 1, som er Kniksens æresløp. Hest nummer 1, Broadway Legs, kommer denne gangen til å trave skoløs på alle fire beina. Det har gitt et ekstra gir de siste gangene hvor hesten har gått skoløs. Kjører for tet og prøver å sitte i tet i dag med Broadway Legs. Acolyte Hanover kommer til å havne på så der fra start, trodde Frode Hamre. Og så er det jo nummer 6, Mr. XF Royal, som de kommer til å prøve å kjøre til litt. Skal de komme foran, så tror de at det er prat om vinneren. Og så blir det spennende å se om han eventuelt kan bryne seg på Broadway Legs, om han traver på utsiden av den. Det blir trolig skoløs bak sko fram, som er optimalt for Mr. XF Royal. Og hvis det er scenario med Broadway Legs, Mr. XF Royal på utsiden, så kan det gjøre sitt til at Acolyte Hanover kan komme til slutt, sier Frode Hamre, når Acolyte Hanover har strålende form. V75-6, hvordan vurderer du løpet? Som jeg gleder meg. Dette er løpet her, det har jeg ventet på lenge og lenge, og dette kommer til å bli et fantastisk og severdig oppgjør, ikke minst, som du er inne på, Hans Christian. Broadway Legs er nok T-testen i løpet. Vi skal huske på det, de gangene har hatt spor 1 de siste gangene, så har det vært galopp. Aksel Jensen, da pilte han til T fra spor 1. Ingen som tar lengde på den hvis han går feilfritt, det er det ingen som helst tvil om. Acolyte Hanover, ikke av de raskeste fra start. Jeg satt på med Marius Høytom til en taxi fram til Bergen i dag. Han mener at den hesten fort kan få han utvendig, for Geir Mikkelsen kommer ikke til å slippe Mr. XF Royal, som trolig må gjøre mye av grovejobben selv i dødens. Og da ligger jo Acolyte Hanover på skudd og lian par utvendig. Det var ikke mye som skilte dem sist på Bjerke. Acolyte Hanover gjør jo aldri et dårlig løp. Vi ville ikke spilt en bong uten den. Vi kan heller ikke glemme Hitchcock. Han har vært helt enorm i et hurtigarbeid nå, og han var helt perverst god på Sørlandet. Når han trava 12-5, tapte på målfoto for Yara Boko, blir det tempo på forestillingen, og Hop får ligge på skuddhold, da blir Hitchcock skummel i sluttfasen. Den hesten den liker, og nå er han tilbake ifølge rapportene. Finalen som gjenstår, og en one in a million US skal de kjøre det går med for å prøve å beholde sporet. Sette på noen drasjelapper i dag på one in a million US. Nummer 3, General Ideal, kommer denne gangen til å trave skole og spalle fire beina, noe det er lenge siden hesten har gjort. Hesten er virkelig på gang. Rask ut tror at General Ideal kan overfly hestene på innsiden, men at det kan bli vanskelig å ta imot startraske 5, Sarbaro Boko, som kommer fra utsiden. Megamøssel står sjansartet til, river alle fire skoene, noe hesten har gjort en gang tidligere i karrieren, kjører på sjans, og så er det Prayer All, som Vidar Hope synes det ser vanskelig ut med tanke på at hesten denne gangen står i bakspor. Finalen, også det et fint løp. Hvordan vurderer du V75-7? Det er nok mange på Bergen i dag som kommer til å spille banker på Sabaro Boko. Det er nok den hjemmehesten som har best sjans innenfor V75 ved det målet i dag, og den har en solid sjans. Nest sist på Bergen ble nummer 2 bak Ultimate Lindy. Jeg trodde den skulle slå den ut i oppløp, men han klarte ikke å komme forbi Hammerutraveren. Sist satt han dønn fast bak Remela Mark.
I dag, som du inne på, general idealitet kan være et scenario. Jeg vet ikke om han kommer forbi Seier Gammelsbekk, men det blir tempo her, og da kan det hende at Sabaro Boko kan være den første som fremme og kanskje få overta, og få Sabaro Boko overta føringen, så tror jeg den kan bli veldig vanskelig å slå, for den har solid form, og her tror jeg faktisk det kan bli hjemmeseier, men det et veldig fint løp, og det flere vinnerkandidater, så her må man gardere. Det siste vi skal tenke på nå før bongene skal leveres, hva det? Nei, vi må bare følge med på varmingen. Nå har vi fått en god del informasjon på forhånd. Det kommer til å bli litt varminger underveis. Vi skal prate med aktørene, det ikke alle som har kommet ennå, men vi kommer til å få mye info utover dagen, så det bare å skru på kanalen klokken 13.30, så skal vi nok få gitt seerne det de vil ha. Og så må du levere bongene dine før 15.00 som normalt. Lykke til med spillet!